Hei sveis godt folk, Mathias Damsgaard-Ruten her, på plass med episode 3 av Damsgaards Dusin. Diverse utvalgte særinteresser, altså Dusin. Etter et nok så heftig og blodig folkeeventyr forrige uke, så skal vi denne gang ha mer lyrikk. Men dog i en litt mer tradisjonell form og stil enn det vi hadde for 14 dager siden da jeg leste Tale for Lofen av Jan-Erik Vold. Vi skal ta for oss et av de aller tidligste diktene til min yndlingslyriker her til lands, André Bjerke, nemlig hans moderne vri på den eldste og kanskje mest kjente historien i verden, nemlig Skapelsesberetningen og Adam og Eva, altså syndefallet. Og diktet heter kort og godt Syndefall, og sto trykt for første gang i hans debutdiktsamling, hans aller første bok, Syngende jord, fra 1940. Altså Syndefall av André Bjerke. Slangen sa til den første kvinne: «Du synes å trives og ha det bra der bak ditt fikenblad. Du eter deg sunn og lubben og rund på alt hva du finner av frukt her inne. Men noe mangler du dog, kjære venninne, for jeg er litt av en psykolog.» Eva sa: «Ja, jeg har vel alt som en kvinne kan ha, mat og klær og alt det der, og er det noe mer mellom havens trær, så si hva det er.» Den listige slange slynget seg da om kvinnens kne. Den pekte på kunnskapens brennende tre og sa: «Se, kvinne, du er ifra skaperens hånd ennå en ånd. Eple på treet er brusende rødt. Et og bli kjøtt.» Hun sa: «Du er grov. Du fører et språk som man ikke har lov til å føre i første Mosebog. Jeg må jo begjære den skinnende frukta, så jeg ville ha brutt den, men Gud har forbudt den med trussel om tukt. Og da får det være. Jeg blir her i freden og spiser en pære med Adam i steden.» Men slangen var kjent som en dyktig dosent. Han aktet å vinne sin første debatt med den første kvinne og hvisket betatt: «Vel, er det smykt å drikke uskyldige veksters vin, men husk at bare forbuden frukt har C-vitamin. Kunnskapens tre er livets fornyer. Den saft går deg hett gjennom blod og hode, og se, du blir lett som den fallende sne og de drivende skyer. Eva, bli kvinne og kropp og sjel. Klyv opp og stjel mens tiden er inne.» Og Eva ble underlig myk i kne. Blodet sang, og plutselig sto hun ved kunnskapens tre og tittet på skrå opp mot eplet som hang i det blendende blå. Hun tenkte som så: «Skitt la gå. Bare en bit, og Eva var ill. Adam kom hit, og Adam kom til, og Adam gjør som hans Eva vil. Men da er det han kommer, den straffende ånd, med flammer og trommer og domsbasuner og sverd og sånn. Og Herren kremter sin gane tørr og spør: Hva har dere gjort? Men Eva vender sitt åsyn bort. Og skapningens herre blir rød som en laks og sukker tungt og tenker: Den gamle er gammeldags på dette punkt. Har dere spist av kunnskapens tre? Ja visst har vi det. Altså, jeg var jo ikke klok, men hun fristet meg jo. Nei, den er god. Du ville jo ha. Ja, men det var deg som sa ta. Jo, men det var du som tok. Herren sa med formaning og tukt: Vi kan ikke drive alminnelig bespisning på kunnskapsfrukt. Ifølge lovens paragraf 3 straffes det med paradisforvisning. Og Herren ga, og Herren tok, og hermed ender det første poem i den første bok. De jagdes fra eden i evighet, og således oppsto, som alle vet, livets problem. Og dette var myten om syndefallets farer, fritt etter Moses, med små kommentarer. Og dette har hendt mangfoldige ganger med kvinner og guder og menn og slanger. Og kvinner og guder og slanger og menn, kom, la oss gjøre det om igjen! Ja, sånn kan det altså sies. Dette var Syndefall av André Bjerke fra hans debutdiktsamling Syngende jord fra 1940. Og følg med neste uke, for da er jeg på plass med et nytt og spennende tema. Ha det bra så lenge! Hei!